Akkurat nå så jeg oppe ved Breidalsvatnet. Tatt en liten pause. Jeg på vei vestover. Denne gangen skal jeg til en øy som heter Runde. Og Runde en plass jeg hadde lyst til å dra I flere år faktisk. Men jeg har ventet litt om å dra dit. På Runde så det rundefugl. Og rundefuglen en fugl som står meg veldig nært. Det en av de grunnene til at jeg har startet fotografering. Så jeg veldig spent på å se hvordan det der. Men akkurat nå så sliter jeg med ikke bare nyte utsikten her. Jeg tar en kjapp pause og så kjører vi videre. Bli med på tur. Perfekt. En seng, vann, kjøleskap, utsikt. Det ble fort kaos her inne, ja.
Her er det søren med fint, ass. Helt sykt. Det står så stille akkurat nå. Nå er jeg fremme. Nå er jeg i Lundeura. Og jeg pakket for å være en hel dag. Nå får vi se hvordan det er. Det er veldig merkelig. Man er sånn... Man er gjæreng. Det hadde jeg ikke sett for meg. Det visste jeg ikke. Jeg trodde at øyet var ganske fri, men det er jo... Man skal følge stier, og man skal holde seg enda til et sånt område. Jeg skjønner det veldig godt egentlig, men... Bare ikke helt som jeg hadde forestilt meg. Jeg skal ha fått meg noe varme i klær, så skal jeg egentlig bare sette meg og vente. Jeg har skiftet fra sol og blå himmel til det her i løpet av bare 2-3 minutter. Så jeg er glad jeg valgte å gå ned fra den toppen der i tide. Den tåka som har kommet, den forsvinner jo ikke med det første, ser du til. Og værmeldingen sier fortsatt at han kommer til å være her i 3 timer. Ikke sett noe lundefugl enda. Ikke faktisk er litt frustrerende. Jeg har selvfølgelig sett noen langt unna, men da... Ja, du får ikke tatt bildet så langt unna, for å si det sånn. Så nå har jeg besluttet å bare legge meg ned og prøve å sove litt. Jeg har ikke tatt med noe soveutstyr, annet enn liggeunderlag. Det angrer jeg jo litt på. Skulle ha tatt med bare en gelvindukk. Det hadde gjort litt mye. Men jeg legger meg i hvert fall ned, og så får jeg en dyne da.
så går han og... Det er sånn. Funker det? Så jeg lager meg et sovekit med den her, og så satser vi på at jeg får meg et par timer uten å fryse for mye, og at sola da fremme, og så bare sitter det sånne lundefugler overalt. Det har aldri vært kjempegøy. Grunnen til at jeg har tatt med ponchoen ikke så mye med kamuflasje, men det blåser godt, og den gir mye varme, sånn ponchoen. I tillegg så, selv om haverne her vant til folk, altså der går folk ut den her hele tiden, så jeg fortsatt overbevist om at noe form for kamuflasje bedre. Vi får nå se. Nå satte jeg meg ned, kjempeheldig. Så gikk det ikke lang tid, og så var den her. Så flatt skal man ha. Jeg har planlagt å sitte her de neste 4-5 timene. Før jeg igjen
Går til lundefugl i kveld. I går var det kjempebra. Så vi bare håper at i dag blir like bra. Det jo alt for langt unna til å filme. Men jeg kan zoome inn, inn i kamera, så kan jeg i hvert fall se. Der er jeg. Ikke noe bedre enn for en ørn som driter nede av fjellsiden. Dette har jeg ventet på hele dag. Fantastisk, altså. Nydelig, elegante fugler. Der ja.